Hei! Velkommen som student! Jeg håper at du vil nyte studietiden din med fine øyeblikk, nye bekjentskaper. Kanskje vil du finne kjærligheten, og ellers oppleve masse spennende, både innenfor studiet du har valgt og her i Trondheim. En side ved det å bli voksen er å erfare at livet skjer med oss, og innimellom så trenger vi all noen å snakke med. Og om du trenger å slå av en prat, om studiepresset blir for høyt, kanskje vil du oppleve kjærlighetssorg, eller å miste noen du er glad i, eller føle deg litt ensom, da er vi her for deg. Uansett hvilken trosretning du tilhører, eller om du er religiøs eller ikke, så kan du snakke med oss studentprestene. Vi har full taushetsplikt, og samtalen vil alltid foregå på dine premisser. Vi fører ingen journal, sånn at du alltid kan møte oss med blanke ark, og forlate oss igjen med blanke ark. Du kan møte oss på kontoret vårt på Dragvoll, eller vi kan komme til deg der du er. Du kan også chatte med oss på studentprestene i trondheim.no. Lykke til med studiene, og husk, vi er her for deg.